Det føles som at alt har forandret seg etter at jeg kom til Edda. Jeg føler jeg har blitt en annen. Jeg har blitt usårbar. Jeg har blitt en gud. Hva er det du tror jeg kan? Alt? Først av alt så skal vi hjertelig velkommen til noen nye klassekammerater. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjorde du nå? Jeg var sjukt i den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Elfens reise har begynt. Hey, it's Lisa. Stay with me for more on TV. 2020 will be a big year for new TV series, and here are three series to get excited about. Witcher, a Game Boy series, which will feature Superman fame Henry Cavill. Lord of the Rings. Now, the series will be set during the 3,441-year period before the events of the Fellowship of the Ring. And Blood Moon, the Game of Thrones prequel. Now, what series are you most excited for in 2020? Let me know in the comments below.